Jan og Edwige klarer aldri å bli enige om barnefordelingen for Daniel. I stedet tar mor en beslutning som får dramatiske konsekvenser. Det ble en sånn veldig konflikt knyttet til foreldreskapet til Daniel, og som da kulminerte med dette at vi tok Daniel og dro til utlandet og ble borte, rett og slett. Det kom som et sjokk. Vi visste ikke noe om det før det var krise. Hvordan reagerte han på det han oppfattet å være urettferdighet? Veldig negativt. Ja, veldig negativt. Veldig var på sånn. På urettferdighet og folk og individer som tar seg til rette på andres bekostning og så videre. Jeg er veldig negativt på det. Han er ikke fyr som forsoner seg med tapet og går videre? Nei, det opplevde jeg aldri. Han ga seg liksom aldri. Den gang så hadde man jo ikke Internett og Google og så videre. Så det å finne en person sånn, det var ganske komplisert. Hvordan møtte du Jan Wiborg for første gang? Ja, det var definitivt i Café de Paris. Da snakket han om sin store lidenskap, som var sønnen, som hadde nettopp blitt kidnappet av mora. Vi fant tonnen, begge to, så faktisk. Så det ble en minnelse av en vennskap. Ved hjelp av franske venner begir Jan Wiborg seg ut på en nærmest umulig jakt etter sønnen. De oppsøker alle tenkelige steder i Frankrike, hvor ekskona har venner eller familie. Så vi hadde en termos med kaffe. Han drakk kaffe. Ja, han røkte som en pipe. Han røkte. Ja, vi var i kjørtet som garninger, faktisk. Han hadde et informasjon at sønnen og Edwige var på en liten sted i nærheten av Rouen. Så vi kjørte dit. Nabo hennes sa til oss at hun hadde gått for å hente barna på skolen. Merci. Vi gikk til å ta oss en kaffe, og så hadde vi kommet tilbake. Og da vi kom tilbake, hun var borte. Nabo henne, varsla henne. Hvordan tok Jan det? Tung, men bestemt. Han skulle ikke gi seg. Han hadde aldri tenkt å gi seg i det hele tatt.